har vi fanget to snegler, så når vi drysser på saltet, så krøller de seg sammen med den eneste gang. Og der, altså, det her er... Jeg håper de liker seltin da, eller ikke liker seltin, men de utskiller ekstremt raskt et sånt slimlag, sånn som man kjenner når man tar på dem. Så de prøver å bli kvitt dette med å få, når de får saltet på seg, men det lykkes ikke med. Så til slutt, så nå skal vi se om litt eller annet, så vil de på en måte... Se her da, så ler dere på seg her. Ja, nå begynner de å krølle seg, ser de, og de går på en måte litt i oppløsning på mange måter. Men det blir jo liggende sånn her på plenen da? Ja, når du salter det sånn, så blir det liggende på plenen. Så, og hvis du har veldig mye salt konsentrert på plenen, så får du brune flekker, så kan du se hvor du har hatt snilen. Så det er ikke veldig å anbefale det, men ta de heller en saltlake i en bøtte, og så plukk de med en klype som mange gjør, opp i saltlaken. Da det holder, da dør de. Men skal du dele de to? For det har jeg sett mange gjør også. Klipper de to med saks? Det trenger du ikke gjøre når du bruker saltløsningen og hiver de opp i saltløsningen, så trenger du ikke gjøre det. Da dør de. Okay. Grav heller et hull i hagen som man kan kaste de opp i. Bli kvittig på den måten. Men du kan jo også gå rundt og så klippe de to, så kommer de andre snillene og spiser opp, men det fôrer jo bare. Så hvis du kunne gjort, som jeg sa i sted, med disse metodene, ta og blande de ut i vann, dyppe disse snillene som du fanger, legge de opp i bøtte i den løsningen en stund, og så klippe de opp og legge den ut som en åte, så de spiser hverandre da, og da vil det på en måte bli borte. Ja. Da får du tatt det. Da skal du tenke, haha, nå kan du ha det så godt. Jeg spiser det selv, se hvordan det går. Ja, ikke sant?